Ja. Da begynner vi med time 2, og da skal vi konfigurere samband. Og det vi skal gjøre, det er rett og slett å se på innholdet på SMB-conf. Så hvis jeg går til Linux-maskinen min og prøver å liste opp innholdet av Samba, så er jo det, så finnes ikke den. Fordi at vi har ikke installert, så jeg kan bare installere det. Apt-get install Samba. Samba har en del avhengighet, så da tar det litt tid, men ikke sånn kjempemye. Vi skal klare å tørrprate oss igjennom det her. Den begynner å nærme seg slutten. Og da sto det for eksempel der at den lagde den filen vi er ute etter som en ny versjon, som den første. Så nå har vi den, og der ligger den. Så den filen vi skal se på er den der. Og den er veldig godt kommentert. Så det er nesten sånn at dere bare kan sette dere ned og lese den fila, i stedet for å lese læreboka. Spørs hvor, om dere synes det er greit å få litt på norsk først, så går den og blar i læreboka, men den her er veldig godt dokumentert. I tillegg så har den en mannside. Det har veldig mange konfigurasjonsfiler, så du kan faktisk da skrive mann, og så navnet på fila. Og så får du opp informasjon om alle innstillingene i den fila. Så det gjelder ikke bare SMB-conf. Men som sagt, vi skal se på den her, og det jeg gjør nå, det er bare å ta noen utdrag av den. På en måte det som er sentralt, generelt sett, og i forhold til jobblingen. Så, ja, vi er på avsnittet global, altså de generelle innstillingene. Ser alle sammen, eller skal vi ta for gardinen der baki? Dere ordner hvis dere ikke ser. Her kan vi sette flere ting, men vi kan for eksempel definere en arbeidsgruppe for den her. Det har veldig liten praktisk betydning, men det er et gruppebegrep i Windows Server som du kan benytte deg av her. Da. Så i det kurset her så kan du for min del sette akkurat hva du vil. Jeg har bare satt av IB115. Og så er det en serverstring som rett og slett er identifikasjonen på den her når du driver og leter etter den, for eksempel i Windows Utforsker, når du har koblet deg til. Så da står det navnet på serveren. H-en der, det blir byttet ut med LPC161 da, for i mitt tilfelle. Og så får du fortelle deg at du kjører Samba versjon 3 da, sannsynligvis. Så kan vi velge om vi skal slå på Vince, som altså er den nye versjonen av NetBIOS. Og det er ikke så farlig om det gjør det eller nei. Windows Utforsker funker fint med bare NetBIOS. Så det har ingenting å si. Slå det på hvis dere har lyst til å se om det gjør noe forskjell. Så kommer det som er kanskje viktigst. Det er hvem som skal få lov til å kontakte serveren din. Alle som skal kontakte må jo ha en bruker og så videre. Men dere vet jo at det å ha en tjeneste som står eksponert for hele verden, det er ikke lurt. Så det kan du begrense, og det gjør du med hosts allow. Så da sier du fra enten med navn eller IP-adresser hvilke som har lov til å ta kontakt. Så det som står her akkurat nå, det er en veldig, veldig grov tilnærming til høyskolen sin IP-adresse. Det er alt for mange, men fordelen med å gjøre det sånn er at da dekker den ansatte og studenter og alle trådløse nettverk og sånne ting. Men du kan gjøre det mye mer finmasket enn det der. Og du kan også være sånn at hvis du har lyst til å åpne serveren din bare for deg selv når du er hjemme, og hvis du da har fast IP, så kan du åpne for en enkelt IP. Eller du kan åpne for bare en kompis, og så kan dere dele gudene vet hva. Ja, det er en liten bit her også, som forteller hvor Samba skal lytte på nettverkskortene dine. ETH0, det er det første nettverkskortet ditt. ETH1 er det andre nettverkskortet, og så videre. Men vi er helt fornøyde med at vi bare lytter på det første. Jeg tror at de her virtuelle maskinene bare har et nettverkskort. Det kan vi sjekke etterpå. Jeg er ganske så sikker. Det kan være greit å logge litt. Det er som standard. Og det her gjelder egentlig alle Linux-tjenester. Det logges veldig mye, sånn som man kan finne ut hvorfor. Ja. Hvem har vært på besøk? Hva gikk gærent?
Og hvis man logger veldig mye, så kan man finne ut hva de holder på med, og så videre. Så det gjøres som standard, og da er det faktisk en logfil, typisk per maskin som kobler seg til, per IP-adresse. Og det er veldig greit, for da kan du se, skille det lett fra hverandre. Får du veldig mye trafikk, så blir det der veldig rotet, og du kan la være å ta med den der N-en. Så kan du fortelle litt hvordan det her skal konfigureres i forhold til syslog, om du bare vil at det skal gå dit. Så hosts allow forteller hvilke IP-adresser som har lov til å ta kontakt. Det neste er hvem. Hvordan skal de som kobler til autentisere seg? Det vanligste da, for å få denne Linux-serveren til å være stand-alone, og det er jo litt av poenget med å spare penger og sånn, er å si at security er lik user. Det betyr at den brukeren som kobler seg til må ha en Linux-bruker. Det kan jeg egentlig ikke si med store nok bokstaver. Jeg gidder ikke rope, men hvis du gjør det, så må alle som kobler seg til ha en Linux-bruker. Du må opprette en Linux-konto til dem, i tillegg til en Samba-konto. Og det her kommer da halvparten av oss til å gjøre feil, for at vi glemmer det. Så begge deler må på plass. Først en Linux-konto, og så en bruker i Samba. Så vi skal prøve å gjøre det etterpå. Standardting, at du krypterer passord og bla bla bla, det er vanlig helt supert. Og så er det vanlig å passe på at root ikke er tilgjengelig. Hvis dere prøver å logge til med root over SSH, for eksempel med PuTTY, så vil dere merke at det får dere ikke lov til, for det har jeg deaktivert før jeg satt opp, før jeg ga dere tilgang. Det samme bør vi gjøre med Samba. For hvis root får lov til å komme til, så vil jo hjemområdet til root kunne bli eksponert gjennom Samba, og der kan det potensielt ligge veldig, veldig mye viktig informasjon. Det er jo hjemområdet til superbrukeren, så der lagrer han kanskje masse sensitiv informasjon, eller hva vet jeg. Så det er vanlig å ha med. Invalid users. Men det kan være mange andre også, som man synes at ikke skal kunne få tilgang til filene sine. Ja, hva er andre valg her? Det sa vi ingenting om. Jo, du kan si security server, og da vil Samba faktisk ta kontakt med en Windows server, og bruke brukerne som er der. Den vil rett og slett ta kontakt med, og det kan jo være naturlig i systemet hvor du allerede har en Windows-server som styrer domene og pålogging og sånne ting, men du bruker ikke den til fildeling. Så da kan altså denne Samba-serveren vår hente brukerne derfra. Men vanligvis så er det her det vi bruker. Ja. Domene-innlogging. Brukes den her til å autentisere brukere for andre tjenester, altså ikke for tilgangen til selve filene, men for andre tjenester, og det gjør ikke vi i det kurset her. Men det kan du også slå på, og du kan fortelle hvor profilene ligger, hva logonskriptet skal være, hva hjemmeområdet er for hver enkelt bruker, og da vil det her være på en måte automatisk satt opp, tilpasset hver bruker. Så da ser du at den her U-en, det er da sannsynligvis brukernavnet, så alle sammen får sin separate mappe. Og det er jo som sagt helt identisk med det som de gjør på Windows. Vil du gjøre printerne dine tilgjengelig? Og svaret er nei, for vi har ikke satt opp noen printere. Så derfor så er det ingen vits å ha det der til neste stedet. Ja, vi har jo hoppet elegant over kapittel 2, men vi kan bare nevne det, for det er sikkert ikke alle som har lest det kapittelet enda. At i Linux-verden så er det typisk to utskriftssystemer. Det ene heter LP, eller LPR da, som heter i nyere versjon. Og så er det CUPS. Og nå er det sånn at CUPS dominerer alt. Det er det siste, og det er det som brukes. Men dere vil ofte se at kommandoene fortsatt heter LPR, og hvis dere googler om det, så er det LPR det snakkes om. Men nå er det nye printsystemet heter CUPS. Ikke spør meg hvorfor. Sånn. Dette var generelle innstillinger. Som det ene var host allow, som var veldig viktig, og det andre var hvordan skal brukerne autentisere seg. Og så er det å begynne å definere opp det som man kaller shares på Windows. Rett og slett hvilke områder skal være tilgjengelige. Og det første vi definerer opp, det er ett område for hver eneste bruker automatisk. Det området
er som standard hjemmeområde til hver enkelt bruker. Så i deres tilfelle så er det altså home-stud og så det nummeret dere har, som da blir automatisk gjort tilgjengelig via Samba. Så det her direktiv, eller avsnittsmarkeringen der, er magisk. For det vil da definere like mange avsnitt som det er brukere på maskina. Og den her er litt spesiell, valid users. Den S-en der blir byttet ut med den brukeren som du har logget inn som. Det betyr at når du er logget inn, så vil du bare ha tilgang til ditt eget hjemmeområde. Selv om alle de andre i prinsippet er definert. Så det er veldig enkelt, men genialt på samme tid. Vanligvis er det fornuftig at du har lov til å skrive i ditt eget hjemmeområde. Så da sier du writable. Og så har vi det her med create mask og directory mask. Og det er noe som man trenger fordi at Linux, som dere vet, de har sin måte å angi filrettigheter med tre egenskaper i tre grupper. Read, write, execute for brukeren, gruppa og alle de andre. Og det her opererer ikke Windows med. Så hva gjør du da når du kommer en fil fra en Windows-maskin som du laster og inn i på Linux-maskina med Samba? Og det er den her directory-masken som bestemmer. Så når det står 7 der, så betyr det at den tar vare på alle egenskapene som kommer fra Windows. Mens 00 betyr at den wiper det. Så i praksis, for å forklare hva det her betyr, så betyr det at alle filer som blir opprettet, de blir kun lese-skrive tilgang for deg selv. Så dette er en veldig konservativ og trygg måte å gjøre det på. Hvis du oppretter en fil i et sånt her hjemmeområde, så vil bare din bruker kunne lese det. Så det er poenget med det her, og sammen med mapper også. Dette er det som kanskje er det aller vanskeligste i Samba. Hvis du prøver å sette det opp for en bedrift, og du tror på det jeg sier om at Samba er bra, og at dere sparer masse penger, og så setter dere det opp for en eller annen mindre bedrift i Molde eller et annet sted, så er det her dere kanskje vil slite litt med og få til å oppføre sånn som dere vil. Men dette er altså et restriktivt valg. 0700 som gjør at filene kun blir tilgjengelige for din bruker. Som i mange tilfeller er et veldig godt utgangspunkt. Utenom Homes, så vil hvert enkelt avsnitt du definere et share. Så når jeg skriver felles her, så er det navnet på sharet. Det er felles, rett og slett. Så når du skriver det i Windows Utforsker, så er det altså domenenavnet-felles. Ferdig. Kommentar. Den dukker opp i Windows Utforsker for å forklare hva det her er for noe. Så det er en felleskatalog. Og en sti. Så rett og slett er det en sti på Linux-serveren hvor de filene her skal ligge. Og da anbefaler jeg at selv om jeg nå sier data felles, så i oppleggen så synes jeg dere skal prøve å tenke over hvor er det lurt å putte sånne ting, ikke bare kopiere herfra og ikke tenke. En sånn fellesmappe som denne, den kan, for det første så kan du si at den skal være skjult eller synlig for folk som har logget inn på serveren. Så når vi sier at noe er browsable, da betyr det at den er synlig. Så det betyr at folk som ikke vet om den her, de kan finne ved å lete. De kan browse rundt på Samba-serveren din og finne det. Så det er en viktig, sånn, ikke sikkerhetsanordning, men det gjør det litt ryddig. At ikke alle sharene er synlige for alle sammen, og på sett og vis gir det en bitteliten grad av sikkerhet. Så browsable, vi styrer det. Read only, det er bare den motsatte måten av å si writable. Dere husker her så sa jeg writable yes. Her kunne vi like gjerne ha sagt read only, eller ikke no. Og grunnen til at jeg viser begge deler er fordi at begge deler er i bruk. Så det er bare rett og slett to måter å si det samme på. Bortsett fra at her så sier vi read only, eller ikke yes da. Så betyr at det her er en fellesområde som bare kan leses. Så tenk på det rett og slett som et dokumentarkiv som skal rett og slett arkiveres. Brukerne skal ikke få lov til å gå inn der og endre. Det andre alternativet er jo et hjemmeområde, eller fellesområde, hvor brukerne får lov til å skrive. Og da, for å ta et litt sånn relevant eksempel, så kan vi si at kontoret, altså administrasjonen da, la oss si det kanskje i stedet for, i bedriften har et fellesområde for administrasjonsting. Og de har sin egen sti,
noen gang så bør dere bytte ut med noe annet. Den er fortsatt browserable, men den her er skrivbar. Hvem har lov til å skrive der? Da har du to muligheter. Du kan bruke write list og så liste opp alle brukernavna. At Per og Kari og Anne, de tre brukerne, de jobber på kontoret. Eller så kan du bruke gruppefunksjonaliteten i Linux og si at alle de som tilhører en gruppekontor, de har tilgang. Så den der alfakrøllen, det betyr rett og slett at det som kommer etter en gruppe. Hvis ikke så er alfakrøll, så er det et brukernavn. Og så det er det store spørsmålet med tanke på eksamen. Kommer jeg til å spørre om det der? Nei, ikke akkurat om dere husker det alfakrøllen eller nei. Liksom med poenget er, hvordan fungerer det? Og hvis dere skriver browse i stedet for browsable og sånne ting, så er det ikke det jeg er opptatt av, men at dere skal skjønne hvordan det fungerer. Og skrivefeil på eksamen, det vil det alltid være. Det er mer hvis dere er på bærtur på hvordan det fungerer, at det går dårlig. Det er jo lov til å tenke på eksamen allerede nå. Ja, så har vi en siste variant. Styre, tenk høyskolestyre. Det er en fellekatalog på høyskolestyre, de har en mappe. Browsable, no. Så det betyr at den mappa finner du kun hvis du vet at den er der. Og det er jo fint og greit. Den er selvfølgelig skrivbar. De her er brukerne som er valid. Eller en write list. Jeg lurer på om jeg er skrivefeil. Det kan dere jo sjekke. Har det her samme effekt? Ja, og det har det ikke. For write list, det forteller hvem som har lov til å skrive, mens flere folk har lov til å se. Mens valid users, det betyr rett og slett hvem er det som har lov til å gå inn her i det hele tatt. Uavhengig av hvilken operasjon de skal gjøre. Og da ser vi at det er samme syntaksen igjen. Alfakrøll, det betyr at det er en gruppe. Så alle de som er en gruppe styrer, de får lov. Pluss han ene brukeren som heter sjefen. Eller hva noe han heter, ikke sant? Så det er det samme oppsettet hele veien. Hvis vi skulle satt opp et domenekontroller, så har du et avsnitt som heter netlogon. Det er da et nøkkelord som du ikke kan endre på selv. Det forteller rett og slett hvor skal Samba lete etter påloggingsskript. Og hvor lagres alle profilene hen. Så her står det altså i det eksempelet her at Samba skal lete i netlogon. Og der skal selvfølgelig ingen få lov til å skrive. Og så står det guest ok er like yes. Som betyr at hvis du har aktivert en gjestebruker, så skal han også få lov til å sjekke om det finnes en profil for gjestebrukeren der. Men ofte så bruker vi ikke det her i guest. Men det er rett og slett en konto som ikke har en Linux-bruker i bakhånden, men som gir deg tilgang til systemet likevel. Profiler. Nok et nøkkelord som er låst. Brukerprofilene dine, hvor ligger de lagret? Så det er ikke logonskripta, men rett og slett profildataene dine, som kan bli ganske mye, ikke sant? På et Windows-system så er det selvfølgelig startmenyen din, og hvordan det ser ut, men typisk også skrivebordet ditt. Så veldig mange her på høyskolen, de sliter med at de driver og lagrer veldig mye på skrivebordet, i stedet for å gjøre det i M-mappa, og så tar det 5,5 minutter å logge inn når du logger inn på en ny PC, fordi at det skal synkes fra serveren. Og det er bare et lite tips, ikke ha så mye på skrivebordet. Ja, da tror jeg vi var ferdige. Ja. Da må vi prøve litt da. Se om det virker rett ut av boksen. Jeg installerte jo nettopp Samba, gjorde jeg ikke det? Det gjorde vi. Ja, en ting til. Boka prater om SWOT. Gjør det ikke det? Skal vi sjekke. Samba Web. Et eller annet. Som er webkonfigurering, som vi ikke skal gjøre. Skal vi se. I kapittel Samba Web Administration Tool i 3.8. Det må dere ikke bruke. Må dere ikke finne på å bruke. For det som skjer når dere bruker SWOT, det er at den leser inn konfigurasjonsfiler som du har redigert fint med. Kanskje lagt inn dine egne kommentarer for å forklare hvorfor du har gjort det, og dokumentert det du har gjort. Så leser han det inn, og så sletter han alle kommentarene dine, og så skriver han konfigurasjonen på nytt. Hvor alt er da stokket om og annerledes enn det du gjorde.
Så kapittel 3-8 med SWOT der, det burde vi egentlig rive ut da, av læreboka. Og brenne. Og det er litt sånn generelt at så sant det er mulig, så forhold dere til de her tekstfilene, for da kan dere kommentere og holde et ryddig format selv. Ikke begynne å bruke verktøy for å redigere dem. Ja. Service, SMBD, status. Jeg synes jeg installerte det i sted. Da holdt ikke det. Da må vi... Ikke sant? I sted så skrev jeg apt-get install Samba. Og det gjorde jeg. Men jeg fikk ikke med alle verktøyene som jeg ville. Og da kan vi enten begynne å google og sånn, eller så kan vi prøve å åpne Aptitude og se om vi finner ut hva som er problemet. Vi får ta med Samba Tools også. Åja, ok. Nei, det ser ut som alt er installert. Skal vi prøve å bare kalle det Samba i stedet for SMBD, sånn som jeg gjorde. Kanskje det er en god idé. Da prøver vi det da. Service, Samba, status. Og da fikk vi opp, jeg prøvde å skrive SMBD direkte, og så tenkte jeg at jeg skulle skrive NMBD direkte. Men selvfølgelig så har de da, for å gjøre det enkelt for oss, slått det sammen til ett navn, sånn som det var med Apache. Så alt sammen kjører. Så i prinsippet nå så skal jeg kunne åpne Windows Utforsker og finne ting. Så vi kan jo prøve det først og se hva som skjer. Og de som har gjort det her før, de vet at jeg begynner med en dobbelt. Ja, det står nå under her, server og så share. Og for å på en måte se om jeg får kontakt, så kan jeg prøve å browse først. Og det gikk jo greit. Men så, hvis jeg prøver å gå videre, så skjer det ikke så mye. Hvis jeg sier cancel der, og så vet jeg at min bruker heter Hans FN. Dere må da skrive stud. Dette er det som er definert av Homs. Da kommer opp den dialogboksen her. Den spør selvfølgelig etter brukernavn og passord. Og hvis jeg da skriver inn Linux-brukernavn og passordet, så kommer jeg ikke inn. Jeg kan jo prøve bare for moro skyld. Er det noen som husker hvorfor? Det var noe jeg sa helt i starten, at vi må huske på to ting. Det må være en Linux-bruker. Det har jeg. Yes! Thank you! Så det må vi lage. Så da gjør vi det. SMB password heter den. Og da tar du det brukernavnet du skal lage en bruker for, samme som er Linux-navnet ditt. Det passordet du bruker på Samba, det behøver ikke være det samme sterke passordet som du bruker på Linux. Kanskje ikke det ene passordet, kanskje heller et annet passord som ikke er så sensitiv. For det her gir bare tilgang til hjemmemappa di. Og den kjører jo ikke alltid over en kryptert forbindelse hvis du er på et åpent nettverk og så videre. Så vær litt sånn, enten ikke kjør det her over et åpent nettverk, eller sett et helt annet passord. Skal vi se. Så jeg setter et annet passord, men ikke sånn kjempesvagt, sånn middels.
Ok, hva er gærent da? Hvis vi leser i dokumentasjonen, vi kan bruke mannsida eller slå opp i læreboka, så tror jeg du må ha med en minus A for å legge til brukeren. Det jeg prøvde nå var bare å sette passordet. Vi prøver igjen. Yay! Ok, så nå har vi lagt til brukeren i Samba. Nå skal det i prinsippet gå da, bra da når jeg går... Nå kom igjen da. Da kan det være hosts allow som er feil. Sånn kan vi holde på da. Så nå skal vi feilsøke litt og se om vi... Nei, der kom jeg jo inn der. På første forsøk, det var noe litt kjedelig. Jeg tok litt tid da, men vi kom oss inn. Så her ser vi filene mine. Hvis vi går tilbake til Linux-maskinen, også dit. Så ser vi at jo, det er faktisk de samme filene. Nå er jeg inne som brukeren Hans FN på hjemmeområdet mitt. Der ser vi mappa test 1 og test 2 og noen filer. Og her har vi mappa test 1 og test 2 og noen filer. Så for moros skyld nå så kan jeg lage en fil. En tekstdokument. Og da får jeg beskjed om at jeg har ikke lov til å gjøre det her. Og da får vi gå inn og se om det er satt opp som kanskje bare write only. Skal vi sjekke? Det kan vi gjøre. Da går vi inn i konfen. Og i Vim da, så søker du på å skrive skråstreken først. Da ser du at det blir en skråstrek nede der. Og så skriver vi homes. Da kommer vi hit. Og da sier han at den er browsable no, but... Read only, yes. Men jeg har jo lyst til å, på mitt eget hjemmeområde så har jeg faktisk lyst til å skrive. Så da endrer du den til no. Og så skriver vi. Og så må vi sannsynligvis laste inn det her på nytt da. Lesing konfigurasjonen på nytt. Så går vi tilbake her. Nå er jeg Windows utforsker, og så prøver jeg å lage filen en gang til. Og da... Er det to muligheter. Enten så er det forbindelsen min som henger, eller så må jeg faktisk starte Samba på nytt. Sånn kan vi holde på, da vi prøver å starte på nytt. Og vi... Da mister jeg vel for den bindelsen der uansett. Dette er Windows sin feil da, som ikke likte at forbindelsen forsvant. Skal vi se. Der har vi fortsatt den der. Skal vi se om vi kommer inn nå, eller om vi faktisk må koble fra og koble til igjen. Ja. Så det hjelper å ta en restart i stedet for en reload. Det er litt sånn inkonsistent da. Parse for eksempel vil som regel bare ha en reload. Der bør du ta en restart så sjelden som mulig. Nå så dere at Sampa var litt sånn at de ville ha en... Og det kan være på grunn av at vi har en tjeneste som, eller vi har en Windows-maskin som prøver å snakke med en Linux-maskin. Hvis du ikke hadde tatt en restart, bare stengt vinduet? Det må dere prøve, ikke sant? Det kan godt tenkes at det hadde fungert også. Det blir en test for dere om et par uker. Så da har vi opprettet Samba. Samba. Så går vi tilbake her. Til min bruker. Da ser dere Samba blitt opprettet. Og ser dere det jeg snakket om med den der Create Mask. At den viper ut alle rettigheter for Group og Other. Så den Samba som er opprettet, den er kun tilgjengelig for meg. Men ingen andre. Og det er den der Create Masken som gjør. Hvis jeg lager en fil selv her nå. Som heter bare test. Så ser dere at den har en annen, der har andre tilgang til å lese og skrive. Men Samba-oppsettet er mer restriktivt, og det er den der create-masken. Ja. Det var i grunn det. Det som dere skal gjøre er å gjøre nesten det samme, men konfigurere litt mer spesifikt på Samba. Det kommer ikke til å være noe vanskelig, men det er noe man har prøvd det.
Og det er litt artig, for nå har du plutselig noe som ligger på en Linux-maskina di, som er tilgjengelig på alle Windows-maskinene. Og noen av dere har kanskje en sånn her media-server nede i kjelleren. Jeg vet ikke om det, har det noen som har det? Nei. Voksne menn på 40, de begynner å kjøpe seg sånne ting. Jeg har latt være da, men jeg har mange naboer som har det. Og det er veldig mange av de som kjører Linux. Og de mannfolka på 40 vet jo ikke hva det er, men de har fått en ferdig boks som koster nesten ingenting, og som kjører masse rart av tjenester. Og den fildelingen som er der, det er da en Samba som står og går i bakgrunnen. Men det vet ikke de. De oppfatter det som en helt vanlig, og tror at de har Windows der nede. Så det er litt artig. Så da kan man jo kjøre alt det man har lyst til, og Steam, og hva det heter de her andre. Ja, det er ikke så farlig. Voksne mannfolk som sitter og leker seg, bruker masse tid på det. Jeg tenkte vi skulle avslutte med noe som ikke har med Samba å gjøre, men som har litt med en sånn generell avslutning når det gjelder vedlikehold av serveren. Hva gjør vi med sikkerhetsoppdateringer? Windows har jo Windows Update. Og den pleier jo å si fra til oss at nå, i hvert fall hvis du har satt opp riktig da, så går den regelmessig og den sier fra at nå må du laste ned, og så laster du ned, og så installerer den. Har vi det samme på Linux? Og svaret er jo selvfølgelig ja, men du må slå det på. Så det tenkte jeg skulle vise nå. Hvis du starter opp Aptitude, alle av dere som har brukt Aptitude, dere bør gjøre U en gang. Dere står, U står for å oppdatere indeksen over tilgjengelige pakker. Det jeg gjorde jeg rett før forelesning, så derfor så skjer det ingen endring når jeg gjør det nå. Når dere gjør det, så vil dere se at den her security updates, den mangler før dere kjører update. Så det er en sånn ting som, hvis dere ikke setter på automatikk her, så må dere huske å trykke U for å få lista oppdatert. Dere kan gjøre samme operasjon med apt-get, altså. Så de sikkerhetsoppdateringene der, de kan jeg nå installere manuelt. Jeg trykker bare pluss foran, da velger jeg alle de. Og så tar jeg en G for å gå. Og så ser dere hva som har blitt oppdatert. Ja, det er noe med apt som har fått sikkerhetsoppdatering, og bla bla bla. Og så en G til for å kjøre det. Og så kan man jo sette seg ned i kalenderen sin og legge inn en oppgave på å gjøre det her hver fredag. Men da, det er jo ikke særlig nyttig. Så vi må få Windows Update for Linux. Og hvis man har prøvd Ubuntu, så har de sitt eget sånn her programvaresenter, som fungerer akkurat som Windows Update. Men hvis vi holder på kommandolinja, sånn som det her, så bruker vi noe som heter Apticron, som det skal vi installere nå når den her er ferdig. Så vi kan nå søke etter den. Legg merke til at security updates er nå borte, for det er ingen tilgjengelig. Apticron, her har vi den. Apticron er et enkelt skript som sender deg e-post om pakker som har oppdateringer, og så videre, og så videre. Og grunnen til at den her som standard bare sender en e-post, er at når du kjører en server, så skal du egentlig ikke drive og oppdatere uten å ha sjekket at det faktisk virker etterpå. Dette har jeg brent meg på noen ganger. Du installerer en sikkerhetsoppdatering, og så slutter serveren å virke helt. Så du bør ha en boks som du tester på først, og så kjører du på alle de andre. Så dette er rett og slett overvåkning, så den slår jeg på. Og da vil den sende e-post til root. Eller noen andre. Så jeg tenkte at vi kan gå inn og sette inn noen andre. Der kan dere sette inn gmail-adressen, eller student-e-posten, eller hva dere har lyst til å bruke. Så den ligger vel i apticron.conf, e-mail, root, og da dytter dere inn noe annet. Det som dere vil lære senere er at dere kan si at all e-post som går til root skal gå til en annen konto. Men det har vi ikke begynt med enda, så nå kan dere inn her skrive, da kan jeg skrive gmail-adressen min. Sånn, da vil jeg få e-post hver gang det er sikkerhetsoppdateringer. Og da må jeg etterpå gå inn og sjekke om det her er trygt å installere, og så gjør jeg det. Og så hvis det gikk bra, så gjør jeg det på alle de 100 eller 1000 maskinene du har i tillegg.
Nå har jo dere bare en maskin, så dere må nå bare prøve. Og det går jo... Det går bra 999 av 1000 ganger. Så det er den ene 1000 gangen jeg på en måte prøver å gjøre dere oppmerksom på. Så det var sikkerhetsoppdateringer og bruk av apt. Jeg viste dere PolyShell, hvordan vi kan leke oss med det. Den foretrukne løsningen på Debian heter ClusterShell egentlig. Eller ClusterSSO, den som jeg har der. Men det er noen grunner til at jeg bruker PolyShell i stedet for. Jeg skal ikke plage dere med det nå, men hvis dere prøver det her en gang, så vil dere oppdage det. Hvis dere har lyst til å prøve det her forresten, så kan dere jo faktisk opprette brukere til hverandre på de maskinene dere har. For det er jo eneste grunnen til at jeg kunne gjøre denne kommandoen i sted, er at jeg har en bruker på alle maskinene i kurset. Så hvis dere har en kompis eller tre i kurset, så kan dere opprette brukere på hverandres maskiner, og så kan dere prøve ClusterShell eller PolyShell selv og leke dere med det. Det er utrolig mye dere kan lære av å holde på litt sånn. Og da tror jeg bare vi avslutter. Det er nok prat, nok ting. Ta og les litt, og så hiv dere over oblig 2. Og så når fristen har gått ut på den, så blir oblig 3 med Samba lagt ut med en gang. Det er lov til å tjuvstarte og sette opp Samba og sånn, men akkurat hva dere skal gjøre må dere vente i spenning på til fristen har gått ut på den andre.